verden uten lokalavis er en fattig verden, sier denne kvinnen. Hva om du plutselig blir utdatert? Allergi! Og ikke vet hva som blir debattert? Anarki! Krater, ser du ingen negative sider ved å lage et kvadratkilometer stort krater i et av fylkets fineste turområder? Nei! Skjer det noe her? Allerede kan vi slå fast at skjer det noe her? Ja, vi skal hjelpe folk der de er. Pensjonistparadis, som vi vil kalle Stavern. Det er å bo i Larvik. Ja, altså du mener Stavern, men også Larvik. Ja. Nei, det er altså folk av det da! Er du Anundsen? Hvor er du Anundsen? Da-da-da-da, da-da-da-da, da-da-da-da-da-da-da-da. Altså, i sporten! Håndball først! Klubben ønsket nemlig å starte neste sesong med minuspoeng for å skape mer spenning. I bakkene i byen er det alt for bratt. Ja. Og jeg kjørte bil i beruset tilstand, og så ble jeg tatt. Og det er muslimenes skyld. Ja. Det er muslimenes skyld. Det er en skam. Ja. En mathall i den gamle tollboden. Vi har tro på at mat er kommet for å bli, sier Løken til Verdensposten. Det vi alle krever et krystallklart og ærlig svar på nå, det er... Her kommer spørsmålet jeg har grudd meg til. Spørsmålet jeg stiller henne nå. Ja. Og til å male huset. Første partiene, og en fra partiet 70-tallskameratene. Men jeg kjører fra SV. Ja, nettopp. Vår USA-korrespondent, Walter Jensen. Can you hear me, Walter? To get a penthouse apartment overlooking New York's Central Park used to be the American dream. Not anymore. Everybody wants to move to Larvik now. Journalistikk, Mort Edlefar.